Hei og velkommen til en ny episode med Merete Monologer. Dette er en veldig kort video hvor jeg skal fortelle dere om Henrik Ibsen. Jeg heter Merete Bratsberg Aa og jobber som norsklærer ved Kristiansund videregående skole. Jeg er fra Skien, som jo da er Ibsens fødeby. Og det har på en måte sittet litt langt inne for meg å lage en video om Henrik Ibsen som skulle hete kort om Henrik Ibsen, fordi jeg vet liksom ikke hvor jeg skal begynne. Men jeg har nå sett en del TV-program, noe gammelt, noe nytt. Jeg har lest fra tidligere, jeg har en del bøker foran meg her som jeg ikke tror jeg skal bruke så mye tid på, fordi det er veldig mange biografier, og her kunne man jo snakke i det uendelige. Det er så mye som jeg skriver og sagt og spilt, ikke minst om og av Henrik Ibsen, at man må på en måte sortere litt da, når man skal ha kort om Henrik Ibsen. Og hvis du som ser på er en elev i norsk skole, så er det jo ikke alt som er like viktig. Hvis du som ser på er en som er interessert i litteratur, så kan du jo bare grave deg ned i alt dette her. Men jeg skal nå prøve å gå gjennom ting som vil være viktig for en skoleelev, og kanskje en nyttig repetisjon for en annen som er interessert i norsk litteratur. Henrik Ibsen er jo vår største dikter. Han var også veldig interessert i å male, og det er også noe man kan ha med seg litt når man skal lære om Henrik Ibsen, at han var veldig opptatt av malekunsten, og det at han ville se ting, altså det visuelle elementet her. Han ønsket faktisk ganske lenge å bli maler, men nå ble han altså ikke det. Men altså, jeg må nødt til å se litt i notatene for å klare å holde styr på alt jeg skal prøve å si. Henrik Ibsen, han er jo den som vi forbinder med en av de fire store fra realismen, som er på 1800-tallet, mellom 60-70 årene, og henger da sammen med andre store navn. Men må huske på det når det gjelder Henrik Ibsen, at han ble jo en gammel mann. Han skrev i, ikke hele livet, men han skrev i hvert fall i mange år, og han hører på en måte da til i flere litterære perioder. Sånn som man gjennomgår Ibsen i norsk skole i videregående i dag, så hører han til både i VG2 og VG3 pensumet, fordi der skiller de vel i 1870. Ja, nå er det jo endringer på gang, kanskje det er litt annerledes nå. Men uansett så spenner han over veldig mange forskjellige temaer. Og jeg tenker at hvis man skal ha noen stikkord på han først, da, så er det, altså det viktigste man bør vite om Henrik Ibsen er at han hadde en vanskelig oppvekst. Er det viktig? Noen vil si ja, andre vil si det var ikke så farlig. Men jeg forteller litt om livet her og da i tillegg. Han ble jo født i Skien i 1828. Det var i vanskelige tider, mange i konkurs og så videre. Jeg skal komme litt tilbake til det. Men oppveksten er jo viktig for en forfatter, og han opplevde ting i sin barndom og ungdom som satte preg på han, og som vel er lett å finne igjen i litteraturen hans. Og som gjør at hvis du kan litt om det, så kan du trekke det inn litt i analyse hvis du er en elev. Men igjen, altså hvor mye livet til en forfatter er viktig eller ikke, det avhenger jo av litteratursynet man har. Han skrev mest skuespill, eller drama da. Han skrev også noen dikt, men det er stort sett dramatiker vi tenker på han som. Han var samfunnskritisk i en periode, og det får man jo gjerne svi for. Det var ikke populære budskap han hadde å komme med. Han var også opptatt av det nasjonale. Det er jo nasjonalromantikk i Norge da når han begynner å skrive. Han var opptatt av historie, som igjen henger litt sammen med det nasjonale. Og så etter hvert ble han veldig interessert i psykologiske temaer, særlig kvinner. De mennene han skriver om er ikke noe særlig, vil jeg si. Det er kvinnene hans som er mest interessante. Han hadde også mange skuespill som handlet om sannhet og livsløgn og det å svikte kjærligheten eller svikte et barn. Og det handlet veldig mye om liv og lære, eller liv og ideal. Og det er vel kanskje det som gjør at han er så aktuell fremdeles. Han har da temaer som er veldig allmenne og tidløse. Det kan kanskje være litt interessant å sammenligne han med Bjørnson. Jeg skal ikke gjøre det akkurat i denne
videoen her, men dere kan jo, når dere lærer om Bjørnson, prøve å tenke litt hva var likt og ulikt med de. Bjørnson kom jeg litt tilbake til. Men for å komme til poenget her, altså han var jo da født i Skien, som var en handelsby uten så veldig mye sånn intellektuelt miljø. Det var borgerskap, og begge foreldrene hans var jo i borgerskapet. Og faren hans hadde gifta seg med en rik dame som, ja igjen, jeg kan ikke snakke så mye om det, men de hørte til i et miljø hvor de var privilegierte. De hadde penger, de drev forretninger. Han hadde mange søsken. Og så skjer jo det da at faren går konkurs, og da er Henrik bare 8 år, og de må flytte ut på Venstøp, som det heter der, og det var, synes jeg, en nydelig plass, men det var jo landstedet, det var liksom hytta, det var en sosial degradering å komme dit. Og veldig mye av Henrik Ibsens stykker handler om katastrofer og sosialt fall, kriser. Faren sløsa vel en del over det, skriver mye om at han hadde veldig stor selskapelighet og så videre, og han har vel vært modell for en del av stykkene, og familien til Henrik Ibsen, altså han hadde jo en dårlig barndom, sies det. Han dro ifra Skien som 16-åring og kom tilbake bare én gang. Så i Skien er vi jo stolt av han, men altså han, ja. Nei, jeg snakker ikke mer om det her nå. Men altså som barn så var han veldig en sånn enstøing. Han likte å være for seg selv, han likte å lese, han likte å tegne og male, og han laget dokker som han ordnet til dokketeater. Det er jo veldig sånn kjente historier, at han i en liten sånn påbygg foran i huset der de bodde, var det mulig å åpne en slags luke, og så kunne han da holde på med dokketeater. Og han, de var opptatt av, de var litt sånn forfengelige også, så han var gjerne kledd opp litt sånn pent av faren for å dra på en skole, helst ikke gå sammen med de andre barna. Han hadde nok med seg en ballast der i forhold til at han var litt, ja, kom fra det borgerlige. Det er jo sånn, det sosiale og klassesamfunnet som også en del stykker handler om. Jeg kan ikke si så mye om barndommen, det er veldig mye her jeg kunne tenkt meg, som jeg ville snakke om hvis jeg stod i et klasserom da, men jeg må hoppe over det nå. Men han ble konfirmert og dro til Grimstad som lærling på et apotek. Han var en veldig flink gutt, så kanskje han hadde evner til noe mer enn å bli farmasøyt, men det var det lå an til da. I Grimstad så begynte han å skrive Katilina, som er det stykket som regnes som debuten hans, som ble utgitt i 1850, men som han skrev på året før. Og da brukte han et pseudonym, han turte ikke å skrive med under eget navn, og han kalte seg for Brynjulf Bjarme. Det kan jo være en fun fact, hvis man er ute etter det. Det var en enakter også, han skrev som het Kjempehøyen. Han skrev jo mye med historie som bakgrunn. Jeg tror jeg må egentlig bare liksom fortelle videre her, uten å gå inn i hvert enkelt stykke noe særlig. Han dro til Kristiania, som det Oslo het den gangen, i 1850, for å ta artium. Han hadde jo liksom, mål for livet, han ville opp og fram. Han kom der inn i et miljø av andre intellektuelle, folk som ble forfattere, folk som var journalister. Han møtte jo Vinje og Bjørnson og Lie, og så videre, og fordi han var ikke akkurat noe skolelys, han var vel uenig også sikkert i en del av det han leste, han hadde jo mange meninger. I hvert fall så ble det sånn at Ole Bull, som da var en av Norges kjendiser på den tida, tok han med til Bergen, fordi han ville der starte, eller han hadde startet et teater med norske skuespillere og norsk språk. For i Oslo, i Kristiania, var det jo dansk alt. Og da ville han ha denne Henrik, som skrev så fine, blant annet prologer til til sangerstevner. Han ville ha med seg han som en husdikter og instruktør. Nå var jo Ibsen veldig sosial og utadvendt, og det var vel vanskelige år på mange måter i Bergen. Han skrev jo stykker som ikke akkurat slo så veldig godt an. Han strevet med det sosiale, men han var nå der da og fikk lært mye om dramatikk og det å skape drama. Han skrev, han var forresten også forlovet mens han var i Bergen, hvis man er interessert i sånne litt morsomme eller tragiske sidehistorier,
Men jeg litt sånn vilter jente på 16 år, og da han møtte faren hennes, så stakk han bare av. Så det ble ikke noe av. Jeg tror egentlig Ibsen var så veldig modig når det kom til det ansikt til ansikt situasjonen. I 1855 ga han ut Fru Inger til Østeråd, som handler om Norges historie på 1500-tallet, om hvordan fru Inger, som var en overklassekvinne, skulle prøve å redde Norges selvstendighet, og det gikk jo ikke så bra. Det er en tragedie, og hun offrer jo da livslykken. Det er jo et veldig vanlig tema. Han studerte en del islendingesågene og skrev skuespill som var inspirert fra de, blant annet Gilde på Solhaug i 1856. Jeg må bare gå videre igjen her. Han var også inspirert av Landstad sin folkevisebok og skrev Olaf Liljekrans. Men igjen, ikke det store gjennombruddet enda. I 1857 så forlovet han seg med Susanne Thoresen, som var stedatter av Magdalene Thoresen. Hvis man er interessert i noe mer å gå videre der, så var jo hun en norsk kvinnelig forfatter som det ikke var så mange av på den tiden. De gifta seg året etterpå. Hun dro til Kristiania, og der kommer noen år som Ibsen vel var de tyngste årene for han. Han skrev fremdeles historiske skuespill. Og så kom Bjørnson fra Bergen og hjalp ham, og det var bra. Bjørnson var vel en som gikk og tråkket opp stien for Ibsen på mange måter. Bjørnson var gjerne først ute med ting, og så kom Ibsen etterpå og gjorde det litt bedre. Og så er det Ibsen da, som står igjen som den store, som vi kan mye om. Og Bjørnson er jo kjent, men det er ikke så mange som har lest det han skrev lenger. Begge to var veldig opptatt av skandinavisme, så det er også en vei ut i språkhistorie, eller ja, hvis man er interessert i det. Ikke bare språk da, men... I 1861 så kom diktet Terje Vigen, som jo var veldig kjent. En underlig gråsprengte en, som er fra Napoleonskrigen. Og en trist historie, og det vitner også om en personlig krise i Ibsens liv. I 1862 kom han med noe motsatt, en morsomt komedie på mange måter. Kjærlighetens komedie, hvor han gjør narra og tar opp borgerskapets syn på forlovelse og ekteskap. Og det ble han jo slakta for. Altså, det er jo borgerskapet som går i teatret, og de likte ikke dette her. I 1863 kom han med et historisk skuespill som heter Kongsemnerne, og det ble bedre mottatt. Så fra da gikk det litt bedre. Det handlet om Håkon Håkonsen og Hertug Skule, og hvordan de kjempet om makten, og det å tvile på seg selv, og sitt livskall, som også er typisk Ibsen. I 1864 dro han til utlandet, og ble borte i veldig mange år. Han fikk noen penger fra staten, han fikk også hjelp fra Bjørnson, som faktisk samlet inn penger, fordi Ibsen hadde altså ikke mye å rutte med den gangen. Han var i Italia i veldig mange år, og han var i Tyskland i mange år. I 1866 satt han i Italia og hadde skrivet Brann, som handler om en veldig prinsippfast idealist som offrer alt for saken. I 1867, året etterpå, skrev han Peer Gynt, og det er kanskje det som han er aller mest kjent for. Og hvis man ikke har vært på teater før, ikke vet noen ting om Henrik Ibsen, og går på og ser på Peer Gynt, så vil man kanskje tenke at det var det veldig mange klisjer, men det er jo da faktisk ting som har blitt sitater som kommer fra Peer Gynt. I Skien kan du gå en trapp, hvor det er veldig mange sitater fra Peer Gynt, synes jeg er utrolig artig. Han skriver jo der om, vi kaller det vel for et nasjonal epos, han skriver om nordmannen, eller kanskje om hvem som helst egentlig, om skrytepaver som lyver og er egoistiske og svikter det meste. Et litt sitat herfra kan jo være, om blodet er aldri så tynt, en kjenner seg alltid i slekt med Peer Gynt. Så fordi om det latterliggjør nordmannen, det er ikke et kompliment hvis noen kaller deg for Peer Gynt, men likevel kan vi vel alle ha en Peer Gynt i vars. Han tar for seg selvgodheten, blant annet. Han var også inspirert av sangen. Det er jo, Peer Gynt er jo i utgangspunktet et sangen, og det er mye hentet fra folkediktinga her, med blant annet denne her Dovregubben, og den fantastiske musikken som Edvard Grieg satte til. Og det er jo derfor også det er blitt sånn nasjonal epos, at musikken klinger med da, i stykket. Et veldig langt stykke, forresten. Vanskelig å sette opp i sin helhet. I 1877 kom han med Samfunnets støtter, hvor han gjorde narr av politisk maktspill, intriger og korrupsjon.
Og i 1882 kom En folkefiende, som er et stykke om doktor Stockmann, som er en slags varsler som sier fra om ting som ikke er bra, men som ikke samfunnet vil høre, fordi da ryker økonomien i den byen. Det er handler om drikkevann og forgiftet kilde. Dette er et stykke som jeg ofte gjennomgår med elever, og det er lett å koble til dagens situasjon, koble det til det med varslere, det med sannhet, vil vi ha sannheten, og så videre. Så kom et dukke i 1879, og han skriver her, inspirert av en sann historie, om en kvinne, Nora, som har tatt opp et banklån med forfalsket underskrift for å redde helsa til mannen sin. Da mannen oppdager det, blir han rasende. Dette her handler vel om, ja, om ekteskap, om kvinners rolle, at de var så umyndige. Det har jeg også gjennomgått mange ganger med elever, og det er utrolig. Altså, man vil jo nesten ikke tro det, at kvinner ikke hadde selvstendighet. Altså, de hadde ikke noe, de var ikke myndige. Det er en veldig rar tanke i dag. Så det spilles jo fremdeles. Det har en veldig trist slutt, og i Tyskland måtte det jo lages en ny, skrives om slutten, for at det skulle gå an å sette opp. I 1881 kom han med et stykke gjengangere, som ble ansett som, ja, de kalte det vel for kloaklitteratur, fordi det tar for seg kjønnssykdommer, utroskap, barmhjertighetsdrap eller dødshjelp, radikale tanker, mye farlig egentlig, og Ibsen hadde jo som en teknikk at han liksom, når borgerskapet kom i teateret, så var det som om man tok vekk den ene veggen i stua deres, så var det som et titteskap, de kunne se inn i sine egne stuer, noe som lignet i hvert fall, og fikk presentert kanskje noen av de problemstillingene de selv også levde med, noe som var veldig ubehagelig. Etter dette stykket så foregår det et brudd egentlig, og her går han over fra å ha vært veldig opptatt av samfunnet, å være samfunnskritisk. Han skriver, altså han setter problemer under debatt, som jo var Brandes sitt motto. Her i 1884, når han kommer med Villanden, så er fokuset skiftet over fra samfunn til familie. Og det er vel egentlig her jeg personlig liker Ibsen aller best. Han skriver om det at man har en livsløgn, og når sannheten kommer fram, så tåler man ikke den. Så kanskje det var bedre da å leve på en livsløgn. Eller, det kan man jo diskutere, i Villanden så oppdager jo hovedpersonen at faren ikke er den ordentlige faren. Det, og det er et barn som oppdager det. Det skal også sies at Ibsen hadde en sønn med en tjenestejente i Grimstad. Og det var vel noe som plaget han, ville jeg tenke, at han svikta der da. I 1899 så kom stykket Fruen fra havet, som handler om Melida, som er veldig sånn psykologisk, en litt sånn uforståelig kvinne. Et veldig fascinerende stykke. I 1890 kom Hedda Gabler, om en rik dame som må gifte seg til slutt, og som, som kjeder seg ihjel, faktisk. Og det er også veldig mye psykologi man kan knytte til disse kvinnene man møter i de stykkene her. Jeg vil faktisk anbefale dere å lytte til dette her på fra NRK. Jeg har jo laget mange lyd, hva heter det igjen? Fjernsyns, radioteater heter det. For det er veldig fint å få det dramatisert når man hører det. Man trenger egentlig ikke å se det på scenen heller. Jeg har hatt disse her på øra i form av lydbok. Veldig, veldig bra. Ja. Dette her var jo veldig, veldig fort. Han skrev jo også noen stykker til. Han ble 70 år gammel da, i 1898, og ble veldig hyllet, og det ble festskrifter og taler og fakkeltog. Men han var vel ikke lykkelig, egentlig. Han skrev også Når vi døde våkner i 1899, hvor en kunstner holder dommedag over seg selv, og det er en maler. Og der igjen kommer dette her med at han var veldig glad i å male. Han vurderte å bli maler. Han liker å se, men han holder altså en dommedag over seg selv. Og personligheten til Henrik Ibsen, som var veldig innesluttet, han var liksom en ensom type, steil, sta, men pertentlig. Bare liksom utseende hans vitner jo om det, alle medaljene han likte å pynte seg med. Han døde jo syk og sliten, vil jeg tro, fordi man hadde oppnådd veldig mye. Han døde 23. mai 1906.
Og da, det som står igjen etter han jo kanskje det vi tenker på som det borgerlige drama, som med sceneanvisninger, detaljerte, med typer, særlig fra den realistiske tida, og etter hvert disse litt mystiske kvinnene. Det var fantastisk til å skrive skuespill på vers, sånn som Peer Gynt, som går på rim. Han hadde denne stramme komposisjonen, hvor det mye mellom linjene, og det utrolig mye man kan oppdage ved å se eller høre det om igjen og om igjen. Det disse intrigene hvor noe rulles opp, det alltid noen som kommer ifra fortida og banker på, og så settes det i gang en reaksjon som gjør at alt blir vanskelig. Altså det retrospektive perspektivet. Og dette titteskapet da, som var veldig ubehagelig. Hvis man tenker liksom at man skal få full oversikt over Ibsen, så må man jo kanskje lese mye mer om livet hans. Det masse her man kunne sagt. Det foregår jo også fremdeles litt forskning. Det kommer bøker, og de ikke enige i hvor god eller dårlig var barndommen hans, for eksempel, diskuteres. Og det er veldig vanskelig å sammenfatte Henrik Ibsen. Men jeg vil anbefale dere å lese, hvis dere liker å lese da, les biografier og les stykkene. Men når det gjelder stykkene, vil jeg anbefale dere å høre de, eller å se de, oppleve de. Det litt tungt å lese skuespill. Det også mange ting som ligger på YouTube, med gamle TV-program, men jeg synes det også litt artig å se på det. Men jeg tenkte jeg skulle avslutte med et lite sitat. Og det noe av det som gjør at jeg synes det spennende med Ibsen, at man kan ta opp stykkene hans og stille veldig mange spørsmål, men man kommer kanskje ikke alltid til et svar. Det vil si, Knut Hamsun gjorde jo det. Men nok, det jeg sier ikke mer om det nå, da må dere høre på videoen min om Knut Hamsun. Han kom jo i perioden etterpå. Men Henrik Ibsen sa selv at «Jeg spørger helst, mitt kall ei at svare». Og med de ordene så takker jeg for meg.